turn off. Okay, that one. Her? Ja, det er filmet. Jeg filmet. Ja, jeg filmet. Oi, dammen! Det var telefonen. Hva er Mr. Accomplished her nå? Det var fint ut da. Jeg synes det var nydelig. Morgen, vi er fremme. Og en sånn som bad på deg heter Spar Schei. Shoppingtur. Ivar, hva har du å si til shoppingtur? Hæ? Hva har du å si til shoppingtur? Var det oppfatt, Roger? Har du mistet den, eller? Ok, det har vi handlestagen, så da har vi handlestagen. Rad, ljus, kjøttdeig, bla bla bla. Syltebrus. I hverdagen står misjene om de har syltebrus. Jesus! Hvilken tannbørste? Den du føler for og ser ganske kul ut, liksom. Jeg finner tannbørste. Det er bra i år. Første gang jeg egentlig hatt det, åker folk ut på butikk. Det er du også. Det er tannbørste. Tannbørste? Oi, dasken! Baby tannbørste! Det koster 10 ganger mer, vet du. Det er sløsing med penger. Det er jævlig sløsing med penger. Da finner mange tannbørste. Gjør det du, Ivar. Ja. Kjære sangbart, det er bra, ja. Ja. Det er ikke helt her, det blir ikke noe. Blå, jeg? Ja. Ok, nå er jeg finnet med. 25 kroner for et tørre sted. Jeg synes det er dyrt. No one knows. Kino har vi også fritt vilt, og så spiller jeg binge. Ja, gursken er sentralforsvaret her. Åja. Skal jeg dommerke? Ja. Puska. Held den for ham. Du kan jo sagt det. Jeg gjorde det. Ferdig det, og så sa ordet fordi det er så rart. Ja, jeg tror det er vårt favorit. Jeg har bort med deg, jeg har gjort den, men... Ja, da vil jeg ikke bort med deg, da. Du begynner ikke med deg. God morgen, Ivar. God morgen, Ivar.
får jeg ta biten. Er du mett? Ja! Første magen jeg har sett noen gang. Slank deg. Ja, jeg skal. Enn du, Knut? Er du mett du? Og du, Per? Ja. Er ikke mett? Jeg er på hjertet. Ja, ja. Enn du, Inge, er du mett du? Ja. Hva er det, Per? Og jeg da, er du mett til? En av siste... Ja. Nei. Dette er biten av hjemme. Men ingen vil ha det.